Hei, jeg heter Jonathan. Og jeg heter Grorian. Sammen har vi to barn, Jakob på 3 og Sofie på 5. Grorian og Jonathan, de ønsker å bygge på huset, nå som de har blitt en større familie. Ved større hus må de også huske å endre forsikringene på boligen. Det er nå viktig at de følger den planen de har satt seg for byggingen. Og med god hjelp fra banken har vi endelig fått muligheten til å realisere drømmen vår, og det er å bygge på huset.